Er dere klare? Nå kommer han! Hei! Er du ekte uten hysteri? Er du smilig i sjela di, så join vårs i Symmetry. Engasjerte, det er vi. Likevel råder harmoni, vår kåk i Symmetry. Det er viktig å gi de nyansatte en følelse av kulturen vår fra første sekund. Derfor skal det første møtet med oss starte med et pang. Her skal vi ikke stemme. Så setter den for meg der. Der. Her har vi Wall of Fame, da, som er årets ansatte veggen vår. Ja. Det er litt sånn deilig veggfri, da. Ja. Kunne jo kanskje sagt gratulerer, da. Nei, ingenting. Hei, pust på! Så kult, så kult! Flytt deg litt, da. Kim er sikkert kjempeflink til å spille, da. Kom igjen, så spiller vi, Kim. Flytt deg litt nå. Kan han stå der. Her. Jeg trenger ikke spille, altså. Ja, blir i hvert fall ikke hens, da. Alt som kan feires, det feirer vi. Og da feirer vi med det beste vi vet. Se, kake jo! Hva er det som er ledningen da? Er det meg, eller? Mm. Vi bare elsker kake! Og 90 000 brukere smaker av suksess. Ja, lønnsbetaling er da den 12. måned. Oi, nå plinger det i bjella, og det betyr at salget har hatt et stort salg. Og da blir det god stemning her, dere! Er du ekte